Ja, utestengelse er jo en form for boikott, der en part sier nei til en annen part som ønsker å bli med på en begivenhet, et arrangement, for eksempel de olympiske leker. Og nå har vi jo en situasjon der det er olympiske leker i Paris 24 som kommer opp, og det er en stor diskusjon om vi skal boykotte russiske og hviterussiske utøvere. Og den diskusjonen er ganske kompleks. I Norge diskuterer vi dette veldig ensidig. IOC fremstilles noen ganger som ondskapens imperium. Alt IOC gjør er galt, og et hvert forsøk som diskuteres i form for inkludering, det utelukkes umiddelbart. Vi må huske at den internasjonale olympiske bevegelsen er bygd på en idé om den omvendte representasjon. IOC-medlemmet vårt i Norge er ikke oppnevnt av Norge, men utnevnt av IOC som en ambassadør for den olympiske bevegelse. Og utøver i hvert fall i utgangspunktet skulle representere seg selv, og skulle komme sammen fra alle verdensdeler og kommunisere i en idrettssammenheng for å styrke bånd mellom mennesker, vennskap og så videre. Dette er den olympiske ideologien. Naiv, sikkert, men uten å forstå ideologien og tankegodset bak, så er det vanskelig å forstå de olympiske forsøkene på inkludering. Så, i denne sammenheng. IOC ønsker å stå for et fredsbudskap, ikke sant? Det å inkludere en aggressor, som i dette tilfellet Russland, som bryter folkeretten og går til krig mot en selvstendig stat, det vil være pussy i en organisasjon som vil representere fred og fremme fred i verden. Og der er IOC veldig klare, de fordømmer, som alle andre, de aller fleste andre, den russiske invasjonen. Samtidig så er det et forsøk på å inkludere enkeltutøvere med russisk og hviterussisk bakgrunn, som enkeltutøvere ikke representerer et lag, som ikke har forbindelse til den russiske armé, som ikke har noen gang gitt uttrykk for at de støtter krigen, for å ivareta denne olympiske ideen. Og vi kan jo se for oss at en IOC-representant er nesten forpliktet til å forsøke å finne sånne løsninger. Dette ligger i den olympiske ideologien. Så igjen blir dette en propagandaseier for Russland. Det ønsker man jo ikke. Da er det en effekt som må utelukke tiltaket. Men kan dette være en måte å opprettholde det olympiske idealet på, uten å gi en propagandaseier til Russland, så kan det være en løsning. Og det vi vet, det er jo at russerne hater denne løsningen. Og de utøverne som drar med disse betingelsene kan fort i Russland bli sett på som overløpere. På samme måte så hater Ukraina løsningen. De vil ikke risikere at ukrainske utøvere møter russiske utøvere i en olympisk konkurranse. Det jeg prøver å si, det er at dette er et dilemma. Vi må kunne litt om de olympiske motivene og den olympiske ideologien, og også være klar over det faktum at IOC består av, hva er det? Den olympiske bevegelse 206-207 nasjonale olympiske komiteer, der det er et mangfold av synspunkt, og der ikke alle ser på Russland-Ukraina-konflikten på samme måte som oss. Så det jeg prøver å si, det er en kompleks diskusjon, og vi må forstå hvor IOC kommer fra, og så må man evne til å vurdere igjen kritisk kost-nytte, hva tjener den olympiske bevegelsen, og hvordan kan du unngå løsninger som gir propagandaeffekt for en aggressiv makt som bryter alt det IOC ønsker å stå for.